Halla folkens, navnet er Tommyboy, og velkommen tilbake til Smash Remix. Vi fortsetter på One Player Game slash Classic Mode med de forskjellige karakterene som er i Smash Remix, og vi har igjen nå Lucas og Dr. Mario. Jeg tror faktisk jeg sparer Dr. Mario til slutt, og så spiller vi som Lucas nå. Det var veldig klar måte han sa Lucas på, følte jeg. Der har du liksom Yoshi, og så har du Lucas! Det er definitivt forskjellige type, hva får si, announcer-greier de har lagt til på de nye karakterene her selvfølgelig da, men what the fuck? Nei, skal vi gå klassisk da? Jeg synes den der var litt moro. Rosa hår liksom, eller rosa, veldig noen litt mørk rosa kanskje? Ja, ja, vi prøver det. Han har en slange også, ja. Stemmer det. Lucas versus Link! Jeg helst ikke hva det han kom inn på! Da må jeg se igjen, for det der vet jeg rett og slett ikke hva det var for noe. Var det et romskip? Jeg vet ikke, ja. Og så har han ikke en... Han har ikke nok til å skaffe seg en... En fucking baseballkølle, så han har en... En grein? En pinne? Se ut til det. Ah ja, det er ikke alle som har råd til det. Det er sikkert dyrt. Jeg vet ikke, jeg kjøper ikke. Helvete. Jeg kjøper ikke baseballkøller, så jeg vet ikke. Ok, det var veldig... Jeg ikke mener at jeg skulle dæve der, men det skjedde. Tenkte jeg skulle prøve å slå ned for å være litt... Der bruker den slangen, ja. Der den er bruken av å ta tak i folk. Han er PK Fire, ja. PK Fire! Dere er enige dere også at han sier det veldig... Det er veldig klart. Seriøst, det må være et romskip. Jeg vet faen ikke hva det der er for noe. Kanskje jeg trodde det var en punga... Baseballball eller et eller annet sånt nå. Noen som har... Ja, jeg vet ikke. Punga baseballball, det er liksom det... Men at det er et romskip, det er den eneste måten jeg kan forklare det på det på, ass. Nei, det er sikkert et romskip. Jeg har aldri spilt de spillene som Ness og Lucas herfra. Det er vel Earthbound. Åh, nei, det jævla skjellet som jeg kastet da! Jeg hadde topp til, det visste jeg ikke. Åh! Drepte meg selv nesten i mitt eget... Mitt fucking skjell. Det er lenge siden jeg har spilt som Ness, så da... Jeg kjenner at jeg er litt rusten, det er jo så å si samme karakteren. Det er at jeg heter Lucas og den andre heter Ness. Der kom han, du kastet Mina der, ja. Og en av dine folk tråkket på han. Jeg er ikke så veldig fan av hoppet til Ness da, det skal jeg si. Eller i dette tilfellet Lucas. Jeg som bare... Ja, jeg vet det. Du da. Der ja. Vi ser hva feiringen til Lucas er da. Fox! McCloud! Det er et romskip, er det ikke det? Det må være det. Det er feiringen. Jeg vet hva han gjør. Hør på det. Åh, det er noe flagg, det er det ikke. Au. Jeg sitter feil vei. Jeg skulle forbi det. Han løpte inn i bomba. Ja. Det er bra jobba. Ok. Men det kan hende jeg er nødt til å sjekke, altså, for jeg er ikke 100% sikker på at du... At du ikke får noe når du fullfører... Faen, det var en... Jeg fikk den, ja. Nice. Men at hvis du fullfører med alle karakterene på Classic, og muligens absolutt alle...
fullføre alle classic-modene, alle board the platforms og sånne ting. Jeg vet ikke om du får noe eller ikke. Jeg håpet at jeg skulle treffe deg. Hvordan i helvete skal jeg... Men da kan jeg gjøre det der oppefra. Jeg klarer ikke å komme meg bort dit. Her nede fra, hvertfall. Å, herregud. Vet du, jeg kan gjøre sånn. Daven, det var så vidt. Very nice. Mario, han sier brother, han sier ikke brothers. Go! Au! Mario, du slår et barn nå, du vet det. Det den unnskyldningen jeg bruker hver gang jeg spiller som Ness eller Lucas. De jo unge her, så... De burde ha dårlig samvittighet for å slå en unge. Barnmishandling! Au! Seriøst. Kirby dava. Ja, du klarer det selv, det er han. Ja, de overlever ikke den her. Good. Så fikk jeg Charizard da. Lucas klarer selv, det er han. One. Du kan ikke bli fucked av sin egen familie, holdt jeg på å si, fra vennene sine. Shit. Vi kanskje er raskt, da. Shit. Det var det jævla du skulle herje. Ja. Det var jo smart. Kom Chansey å poppe opp på slutten der, også. Giant Donkey Kong! Men det er seriøst det styggeste skipet jeg har sett, ass. Da blir ikke jeg sikker på om det er et romskip, eller om det er en punga baseballball, da er det noe galt, ass. Bare bruker han grepet der, jeg. Jeg er ganske skadet, da. Jeg vet ikke om det er jeg som har gjort all den skaden, men... Jeg får gå inn og gjøre litt mer skade. I got this! Ok. Mario, hva er det du gjør? Du gjør ikke noe. Igjen så har Lucas det her. Null problem. Mario, hva er det? Ok. Jeg liker ikke at jeg er nødt til å ta det hoppet der noen ganger. Det var jo veldig dårlig, da. Da vil vi se. Haja! Der, ja. Jeg er ikke noe særlig fan av det hoppet. Fuck. Sånn. Ja, faen. Åh! Det er litt vanskelig å gjøre... Det er vanskelig å gjøre speedruns på det greiene her, når du har det kleine oppe der. Ok, er vi nødt til å ta et sånt spesielt hopp nå? Neida. Neida! Jeg vet du, nå går det bra med ting. Kirby Team! Jeg vet ikke, jeg er nødt til å si det etter at han er ferdig å si det, ikke? Det var kul han annonser han da. Men ikke kulere enn han annonser han i Pokémon Stadium. Han er kul altså. Det er noen som ikke liker han, det er noen som pleier å skru han av, men jeg synes han er jævlig kul. Åja vel. Han er liksom så entusiastisk. Ikke noen golfkommentator, og det er veldig bra. De er faen kjedelig å høre på ass. Hvertfall når du har det i fucking YouTuber-format. Det er et par YouTuberer som er sånn, altså jeg skal ikke nevne noen navn, men det er noen som har den type stilen.
snakker jeg veldig av mikken, så å si helt opp i kjeften, og prater jeg veldig samme type tonefall hele tiden, og går liksom aldri crazy, liksom. De blir aldri gira, hva jeg skal si. Det er litt kjedelig, og i hvert fall når du er den som ser på, da. For vis er det kanskje veldig deilig, men bare tenk på at de kan spille, og så bare bable, men det er ikke noe mer å se på. Definitivt ikke. På tide å bruke en PK Fire, synes jeg. En til. Pokeball. Ah, faen! Hva er det du sa for noe? Det er Fairy. Ok, kan jeg døre her nå? Hysj. Ofta. Det snabler jeg truffet her. Clefairy hjalp ikke en dritt, da. The bitch! Det er seriøst det første hver eneste jævla gang jeg gjør, er å lade opp den fittekanonen sin. Er det det heter nå? Når vi spiller mot sammen, så er det det den kanonen heter. Det er ikke det når vi bruker den, men slutt. Jeg må bli flinkere til å bruke skjold, da. Det innser jeg nå. Det er ikke dumt å tenke på det. Klask. Ja, kanonen din er, bitch-kanonen din er ikke kraftig enn den her, skjønner du? En fønedrit, eller hva det heter for noe. Nei, tok du den, da? Den er min! Slutt å være så jævla! Ninja. Plasserte den der, ja. Det er bare å gå på den, hvis du vil det. Vær så god, jeg skal ikke stoppe deg. Da gjør jeg sånn. Nei, så sprengte jeg min egen. Åh, den burde jeg ha. Shit. Jeg tror du dabba lavaen. Det er helt greit, jeg klarte. Jeg ødelegga min egen mine. Det var jo ikke meningen, da. Men, ok, så her har... Lucas har ikke noe veldig kraftig angrep. Så her er jeg litt usikker på hva strategien min kommer til å være. Ikke bare løpe litt rundt og prøve å gjøre fire skade. Det er grabbe nok til å... Kaste faktisk mer enn det der andre angrepet. Pinnen, kanskje? Sikkert var det feil vei! Ja, kanskje få en sats på å få en hammer eller et eller annet. Det må jeg i hvert fall da. Begynner så inn i satan! Ikke en parangrep med noen. Du faen, han hoppet der! Nei! Brukte jeg endelig skjoldet, og så bare deny meg så jævlig. Oh shit. Deny! Ok, jeg må bruke det andre. Jeg må kaste den andre veien, fordi... Han kaster rett i bakken når jeg tar rett foran meg, og det må jeg ha. Nå er du ferdig, vet du. You are so done! Der, tenker jeg. Ha det! Olava, jeg kommer jeg! Ok, det kommer en til her. Der, ja. Ah, fuck! Fuck! Ok, sånn. Nå ble vi litt skadet her. Og denne. Det er faen meg Samus. Polygon Samus. Det er faen meg å komme rett til meg også. Bare sprint som fan! Der slo jeg også, men jeg ble denia. Du først, tydeligvis. Men vi klarte det. Jeg holdt det nesten på feile her med... Var det Bowser, tror du? Jeg tror det var Bowser. Jeg ble sprengt av de der jævla rullende bombene, og jeg ble slått av ned i polygonen, og det var utrolig kleint. Og Link, ja. Polygon Link.
Sats på at vi får en hammer her. Ikke så veldig fan å spille som Lucas, ass. Det er helt ærlig å si. Au. Jeg skal ha den. Så må jeg klaske deg på den her, da. Oh shit, bombe. Åtta. Signaturvåpnet til Ruben. Jeg får bare farlig med å ha meg bomber her, ass. Wow. Isoleringsgren, ass. Heier på Luke, sier heia på han i to sekunder, i hvert fall. Det er bedre enn ingenting. Du var fort ferdig. Der. Slag fra Link her, så... Ah, jeg er bare 27%, jeg trodde jeg var mer. Jeg plukket på en sånn der... Eple, eller hva faen det var for noe. Stemmer det. Da er det jo greit, da. Det tar litt lengre tid å ta med Lucas her, altså. Det er ikke veldig godt å kaste items på folket. I stedet for å faktisk bruke dem, virker det sånn. Hvor er hammeren? Hva er det da? Driten ut herfra. Flammeblomst. Jeg prøver å... Hopper jo noe så i satan! Fikk ikke brukt den, men jeg fikk i hvert fall tatt det hjertet. Åtta! Nei! Andre gangen jeg har suicide i dag. Faen, ass. Takk. Jeg trengte den ikke, men jeg tok den. Få en bedre Pokémon enn fucking Clefairy, da. Jeg sa bedre! Faen, ass. Nå da. Der, ja. Bruce Lee er bedre, vet du. En jævla fisk. Få noe bedre enn Clefairy. Og så får jeg faen meg den mest ubrukelige Pokémonen du kan få i Super Smash, Goldeen. Som bare ligger rundt og spreller. Ja, ellers så fikk jeg Bruce Lee rett etterpå, da. Faen, ass. Slutt å peke. Oi, det var feil. Klaske meg opp. Blåfist, det sa jeg i forrige video. Hører jo faen ikke. Åh. Yeah! That's what I'm talking about! Alright, da har vi fullført Classic-moden med Lucas også. Jeg var ikke så veldig flink med å bruke Lucas, men vi kom oss igjennom. Vi suicidet bare... to ganger. Alright. Hva
Og så gjerne vel ikke incredible, eller hva han sa for noe sist. Nå er det bare congratulations. Ja, jeg tror han bare sier incredible hvis du ikke du dæver en eneste gang da. Ok, folkens, da har vi fullført One Player Game slash Classic Mode med Lucas også. Så da har vi bare Dr. Mario igjen, så han skal vi ta i neste video. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer Super Smash Bros, eller altså Smash Remix, så gjerne legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som hjelper kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Og på den måten kan jeg se dere i neste video slash livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates i neste video. Ha det bra.